hvordan det var å tjene sin første million. Fra, liksom, på en måte. Hvordan det var å begynne liksom, å jobbe og sånn. Du begynner litt små, vet du. Ja, du har aldri redd å tjene den første millionen. Det er bare å komme seg selv. Ja. Så det... Hva har du begynt å jobbe med da? Hva har du begynt å jobbe først, ja. Liksom? Nei, jeg begynte egentlig å kjøpe og selge tannbørster. Ja. Hvor gammel var du da? Da var jeg rundt 30. Mm. Hvorfor valgte du å begynne eget firma? Og ikke jobbe som ansatt i et offentlig sted? Det kommer, tror jeg, kommer av familien og at det har vært handelsfolk bestandig. Ja. Min far drev en pensefabrikk og med ca. 100 ansatte. Mm. Så det var naturlig egentlig for meg å fortsette med det samme dørt. Ja. Mm. Overgangen fra å være et vanlig person eller vanlig statsborger til å være berømt. Er jeg berømt da? Ja, sånn jeg sier det. Nei, jeg har ikke tenkt så veldig mye på det. Det ble jo mye fokus. Spesielt den tiden da jeg drev Europris da. Eller når jeg spilte fotball. Ja, ja. Mm. Hvis du kunne skrudd tiden tilbake i 20 år, hva kunne du tenkt deg å begynne å jobbe med da? Hvis det ikke var handel. Mm. Hvis det ikke var handel. Jeg kunne først og fremst tenkt meg handel, men hvis det ikke var handel, så kanskje jeg kunne tenkt meg å være en dyrlege. Hva er det som engasjerer deg mye? I jobben og sånt. Tenker du på i dag, eller? Ja. Nei, jeg har ganske mange interesser. Jeg er veldig glad i havet og planter og den type ting. Og veldig glad i... Ja, da har vi egentlig noe spesielt når vi har et hus og sånne ting, som det vi føler at vi har fått til, da. Og så er jeg veldig glad i sport. Veldig glad i kunst. Veldig glad i hunder. Så det er masse ting, da. Det har gjort at FFK engasjerer deg veldig mye også. Har det gjort at du støtter FFK veldig mye også? Ja, da tenkte jeg. Stor interesse. Ja, jeg har jo spilt fotball selv, og det var naturlig å... Og bak opp der. Hva er det som irriterer deg? Ja, det er ikke så mye som irriterer meg. Men selvfølgelig... Kanskje det norske skattesystemet. Det tror jeg ikke er noe gjennom. Det er sikkert en god del som gjør det. Ja, hva er det som gjør deg veldig glad, bortsett fra planter og hunder og... Nei, jeg er glad i pent vær. Ja, det er vi alle. I dag som det er over siden av mitt, så ja. Er det overtroisk eller sånn? Leser du horoskop eller sånn? Ikke helt annet. Nei, ok. Helt. Ja. Du kunne bodd hvor du ville, Spania, Miami, California. Hvorfor Ekheim på Kråkerøy? Disse andre plassene kan du dra til når du ønsker deg likevel. Mm. Det er, du er nordfoske, du er norsk, du liker Norge. Selv om du, i hvert fall i vår familie, så korter vi av vinteren en god del. Da. Vi reiser mye på vinter til sydligere strøk. Eka med et veldig stort, en veldig stor del av ditt liv. Det har blitt det. Veldig, veldig fornøyd. Hvordan tror du Kråkerøy og Fredrikstad vil være om 15 år i forhold til industri og arbeidsplass og sånn? Hva tror du vi kommer til å jobbe med? Jeg tror ikke det vil bli noe industri på Kråkerøy. Det vil jo bli den nye bydelen.
som er på området. Ja, FNB og sånt. Ja. Så industri tror jeg egentlig det blir mindre og mindre. Mm. Hva tror du vår generasjon vil jobbe med, hvis man er 14-15 år? Ja, du, der må du se litt forskjellig på egentlig de forskjellige stedene I landet. Jeg tror selvfølgelig at hvis du går på Vestlandet og nordover, så blir det det som I dag, at det blir utviklet mye mer når det gjelder olje, gass og fisk. Altså laks da, og kanskje også andre sorter. Mens her nede så blir det kanskje mer teknologi, tror jeg. Hvilken type teknologi da, tenker du på? Ja, du kan tenke på det, for eksempel da, Bård Eke, hva han har fått det der ute da. Det den type ting man kan si, avansert. Ja. Mm. Det, ja, hvorfor fikk du egentlig lyst tilbake til Ekheim? Hva det som fikk deg til å bli så veldig glad I det, og liksom, fikk lyst til å restaurere og sånt? Det var egentlig... Det var, jeg hadde lyst til å sette staden gamle Ekheim da, som punkt nummer 1. Jeg så muligheten for å realisere en drøm, kan du si, med det andre huset jeg ville. Mm. Pluss at da hadde du også potensial for det havegreiene dette her, som egentlig kommet opp etterpå. Alt lå til rette. Vi ser jo det når vi kjører forbi på etter skolen og sånn, at det veldig fint rundt der. Mm. Det blir bra, synes jeg, ja. Ja, ja det kjempefint der. Ja. Nei, jeg veldig glad I Kroppøy. Jeg blir det, selv om jeg Lysløby ut, egentlig. Ja, så du oppvokst på Lysløby? Mm. Du oppvokst på Lysløby? Ja, bodde der I nesten halve år. Ja. Så du har bodd I Fredrikstad I hele livet? Ja, mer eller mindre. Mm.